fire år har jeg vært nominert, og når jeg først vinner, så blir det en feil. Og så fy faen hvor godt man har sovet da. Klokka er nå 9:50. Jeg satte alarm på 9:30, for så å innse at jeg gidder faktisk ikke frokost. Jeg stikker bort på jokeren her borte, og så kjøper jeg meg noen greier. Video nummer 4 fra Throwback-uka er ute på kanalen, og den er grønn. Den er også monetized, enn så lenge i hvert fall. I dag er det golden snot, og jeg skal fremdeles ikke vise dere hva jeg skal ha på meg. Jeg viste plagget til Kristine i går, hva jeg skulle ha, altså på grusutdelingen, det er jo i kveld. Så viste jeg det til Kristine i går kveld, og hun bare sånn, åh, du har alltid sånne der crazy antrekk. Og det synes jeg er gøy, det vil jeg at folk skal huske meg som, hun med crazy antrekk. Alle hotellene jeg har vært på, har jeg etterlatt sånn her, røde putetrekk. Det er ca. 40 min til vi drar, så jeg tenkte at jeg skulle lese opp noen av brevene som jeg fikk av dere. Altså, det ble en del, for å si det sånn. Og jeg har også fått cola, Red Bull, bomse, altså, det er så søte. Jeg fikk også den scrunchien her av noen jenter i går på Fagernes. Så tusen takk, jenter. Hei Nelly, når vi skriver dette sitter vi på et busstopp. Fordi vi ventet på feil busstopp og mistet bussen. Vi er ikke så glad i norske youtuberer, men du er noe for deg selv. Med vennlig hilsen, Lisa og Helene. Nelly, det var en annen stavelse som jeg ikke har sett før. Den var morsom. Hei Nelly. Du er en kjempeflink youtuber. Elsker deg. Hilsen Elise. Tusen takk Elise. Elsker deg og videoene dine. Helsing. Dina Helene, unnskyld. Åh, gjett om den skal opp på veggen min hjemme. Til Nelly, du er kjempekul, og jeg elsker videoene dine. Du har kul stil, og du er veldig morsom. Glad for at dere kom til Odda. Hilsing, Camilla. Og så har den tegnet playbutton min. Den lappen her var den som satt på gaven som jeg fikk på Geilo. Så fikk jeg denne søte bomsen her. Og den skal hete Googly, fordi den har googly eyes. Hei Nelly, pappa kjenner Stefan din fra Gol, selvfølgelig. Elsker deg, hilsen Ellen. Abonner på Nellys kanal. Nelly, YouTube. Til Nelly, du kommer til å eie gulsnutten i kveld. Til Nelly, altså har hun skrevet sånn definisjon på hver bokstav navnet mitt da. Nydelig, engasjert, supersnill, lyser opp dagen min, intelligent. Og pen. Den var jo kjempefin. Har jo til og med tegnet volumvipper på meg. Det er ikke dårlig. Til Nelly. Jeg elsker arbeidet ditt. Du er så flink. Du er mitt forbilde. Love you, stå på. Til verdens kuleste jente, Nelly. Fra Helene. Oi! Med bucket hat. Wow! Nelly, jeg elsker videoene dine og håret ditt. Kan du ha mytet på god en gang? Klem, Lena. Den her fikk jeg fra en av jentene som var i Bø, og de er fra Ål. Og de kom også på Gjerlom-utoppet, og det synes jeg var veldig kult. Da er man dedikert til Kule Nelly, fra din største fan, Kristine. Kule Nelly, yeah! Hei, jeg gir deg dette brevet på grunn av at du er verdens beste YouTuber. Jeg er glad for at akkurat du er YouTuber. Jeg er veldig glad i deg, og jeg setter veldig stor pris på deg. Hilsen, Kristine. Og jeg setter veldig stor pris på deg også. Åh, jeg får tårer i øynene. Jeg klarer ikke sånn her, jeg. Åh, så jeg sitter med tårer i øynene. Jeg klarer ikke det. Nå så er klokka 10:23, og jeg skal være i bussen om 20 minutter, eller 25 minutter. Så det jeg tenker jeg gjør er å bare pakke alt. Og så setter jeg kofferten min nede, og så løper jeg bort på Joker. Fordi det må jeg. I need my snaus. Det kom frem et lite her også fra en jente som heter Josan. Hun møtte jeg på Tvedestrand. Hun, altså det er sånn, oi, det er sånn når man drar på et meetup, så er det alltid noen ekstra som man liksom husker litt ekstra. Og Josan husker jeg veldig godt. Til Nelly, hilsen Josan, din største fan. Jeg elsker deg, oh my god, du er mitt idol. Love you, elsker kanalen din. Jeg har elsket deg lenge nå. Josan, du er så søt! Ok dere, da må vi pakke. Herregud,
suser sånn. Nå har vi kommet på hotellroomet som jeg og Kristine skal ha for å fikse oss på til The Golden Snatt. Den her hang i gangen, så da hentet vi den hit, så kan vi fikse oss her. Så det blir jo nice. Skulle vi spesielt lettere, og vi kunne spesielt greia. Ja, men da var det ikke oss, da var det noen andre. Hva er klokka egentlig? 13.13, og vi må være ferdig fiksa til i hvert fall 3:30 da. Og så i mellomtida der så kommer Peter innom, skal filme noe greier, og så kommer influenserne innom, skal filme noe greier. Og så blir det The Golden Snatt. Way. Way. Nå ligger jeg og chiller litt på hotellrommet, fordi altså jeg... Åh, Kristine er i dusjen. Jeg skal snart i dusjon. Jeg er så nervøs, og jeg tror jeg spyr snart. Jeg er så kvalm, og jeg må på do, og jeg kaldsvetter. Jeg orker ikke. Det er nesten sånn at jeg ikke vil vinne, for jeg vil ikke opp av den scenen. Åh, jeg er så jævlig nervøs. Fy faen, jeg vil ikke da. Hallo, velkommen til McLean, kom inn. Ja. Hvem er du for noen? A few moments later. Var det greit? Ja, jeg synes du gjorde en drøm. Så nå var akkurat Peter innom, det var hyggelig. Men her er outfitet mitt, og Kristine sitt kamera, ja, ok. Jeg skal ikke ha den her da, så det blir kun det her, liksom. Ja, jeg får se hva jeg gjør med bøkketten, om jeg bruker den eller ikke. Og så skal jeg ha de hvite basso-skoene, så jeg tror... Tror det blir bra, altså. Hometown girly girl. Det blir dritfint. Nå har det kommet flere YouTubere, eller de nominerte. Resten av de nominerte har kommet nå. Så venter vi fremdeles på at resten av YouTube-Norge skal komme. Så det blir chill. Nå skal vi egentlig spise mat. Men det er litt forsinket, det er typisk. Jeg kjenner at magen bare, åh, nå går vi. Hvordan gjeng det? Hvordan gjeng det? Gjeng det? Betyr det hvordan går det? Ja. Sitte her med Applecake Frida og Nelly. Applecake Frida. Mars Pancake Frida. Ja. Vi har akkurat spist den her inn her. Eller jeg har ikke spist. Og vi venter på bussen som skal frakte oss til the stage. Where the meetup and the nomination is. Applecake Frida here is nominated. To the year video of the year. The year of the video. Yes. Yeah. And Nelly is nominated. Yes. I'm very nervous. Yes. So I am. I be a little bit in the panties. Are you nervous? Ja. Ja. Vi er klar for tur. Agnet, her har du væske. Ja. Har du plass til? Har du plass til det? Kan ikke du gjøre sånn at du liksom detter en til tre? Det kommer til å dette så sykt! Nei! Du er en engel! Du må liksom gjøre sånn da. Nei. Spørsmålet er bare, hvem skal jeg henge? Åh, fy faen! Hvor skal vi gå hen? Abonner på Nelly! Yes! Og vinneren er... Mina Jakob! Vinneren er... Mina Jakob! Joakim! 1, 2, 3... Generation! Thank you.
Det er ikke deg, Dennis. For sengen henger du, og et bilde av Pikachu. Du er strand, og du er tre. Hos meg, så er det rent. Jeg vant fucking serie på Gullstuten. Nå er jeg hjemme i Oslo. Jeg skal bare skifte, straks stikke ut på etterfesten. Etterfesten var like ved der vi bodde, så jeg bare skulle stikke hjem og vlogge for dere, fordi jeg har blitt nominert 4 år på rad. Det ene året jeg fucking vinner, så roper de feil navn. Kjære Murdrops, alt du lager, jeg elsker alt du lager. Men serien, den er min. Det var lenge etter meetupet var ferdig, showet var ferdig. Vi er på vei inn i bussen. Jeg er dritstressa fordi kameraet mitt var borte en periode. Jeg fant det igjen. Når jeg går inn igjen på bussen etter jeg har lett etter kamera, så er det sjefen, holdt jeg på å si, for Nordic Screens Plus, en dame som jobber i P3, som bare, Nelly, kan vi låne deg litt? Og jeg bare, ja, ok, greit. Sikkert noen sånne sosiale medier-greier til P3 eller noe, som jeg har gjort litt tidligere denne uken her også. Så sier de sånn, vi har dritt oss ut. Det er selvfølgelig du som skal ha den her. Det har vært noe feil i systemet, og jeg bare begynner å hylgrine, fordi det er så utrolig uforventet. Jeg var så liksom sånn, ok, jeg vant ikke i år heller. Ja, ja. Sorry, jeg måtte bytte kamera, fordi andre kameraet mitt hadde to strøm. Det jeg skulle si var at det fineste med det hele var at når de tar meg til siden og sier det her, så sier de sånn at Markus er så glad på dine vegne, og han synes at du fortjente det her så sykt mye, og han var nesten, eller han var letta for at det var ikke han som vant, fordi han følte at han hadde tatt prisen fra en som fortjente det, fordi at pris, eller serien hans, ja, jeg vet ikke, jeg har ikke sett den serien, han forklarte litt hvordan det var, men da, når de sier sånn her, ja, Nelly, kan vi låne deg litt, og så passer jeg Markus, han har akkurat fått beskjed om at han ikke vant, og så går han inn i bussen, og så tar han meg hånda, og så smiler han, så gjør han sånn, og jeg bare sånn, hva er det? Du får snart finne det ut, sier han, og jeg bare skjønte ingenting. Han bare tok det så jævlig fint, og jeg bare, han kom bort flere ganger på bussen, og bare, det var så fortjent, og jeg er så glad vant, og det jobbet så hardt, og liksom alle YouTuberne, når jeg hadde kommet inn i bussen, så ble det hele bussen bare, woo! Og jeg ble, det gjorde meg enda mer rørt, og jeg sto grein. Og så når jeg kommer inn, så kommer alle bort til å gi meg en klem, og jeg bare klarte å slutte å grine, og det var bare så utrolig rar opplevelse, og det er så typisk. 4 år har jeg vært nominert, og når jeg først vinner, så blir det en feil. Og det var flere som sa sånn her, Agneto bare, men så sykt kjipt, du ble liksom fratatt. Det med å gå på scenen og takketale, og jeg hadde faktisk forberedt en skikkelig teit takketale. Jeg hadde tenkt å takke alle One Night Stands mine for bra storytimes og sånn. Agneto sa det, og da sa jeg bare sånn, vet du hva? Det er ikke viktig for meg å gå på en scene og si tusen takk for dette her. Takk. Det som er viktig for meg er den jobben jeg gjør, og de barna jeg treffer, dere jeg treffer. Det er kjempegøy med pris, men jeg trenger ikke å stå på en scene og takke. Jeg trenger ikke noe, jeg trenger ikke stå på TV-skjermen for å, det, selvfølgelig hadde det vært gøy, men det er ikke nødvendig. Dere vet hva jeg gjør for dere. Jeg hjelper dere på det jeg kan. Det er det som teller. Så jeg synes at det her er kjempegøy. Jeg er så glad for å ha vunnet en pris, og det betyr så mye for meg. Og det er liksom så jævlig dritt, fordi at jeg er på det punktet nå hvor jeg liksom vurderer å slutte med YouTube, og så skjer det her. Og jeg vil ikke skuffe dere, jeg vil ikke slutte, fordi jeg føler folk stoler på meg, og folk forventer ting. Og det er ikke det at jeg er sliten, og at jeg bare vil, jeg orker ikke jobbe, men det er ikke det som er liksom, det er bare så kjipt at jeg liksom nesten blir tvunget til å slutte med YouTube, fordi at YouTube tar inntekten min. Når ting skjer, så gjør det ekstra vanskelig for meg da, å avgjøre hva jeg er nødt til å gjøre fremover i livet. Men kanskje det her er liksom det jeg trengte da, liksom, yes, nå kan jeg gå videre, liksom, jeg vet ikke. Jeg fikk noen fireball shots av Agnete, så jeg er litt sånn, jeg har bare spist en halv frøbaguett, for jeg har vært nervøs som faen i hele dag, jeg har ikke klart å spise, jeg har ikke klart å gjøre en dritt. Jeg er bare veldig emosjonell nå. Jeg er så sliten etter 4 dager på turné, og nå Gullsnutten. Fy faen for en opplevelse det har vært, altså, det har vært det kuleste som har skjedd meg i hele mitt liv.
Det å dra på turné, det å... Ja, det er et luksusproblem å være drittlei av å høre sitt eget navn, fordi barn digger det du gjør. Jeg har ikke ord. Jeg... Tiden har gått så jævlig fort, og jeg bare skjønner... Jeg... Åh... Jeg har aldri i verden sett for meg at jeg har havnet i den situasjonen som jeg gjør nå. Hvor jeg er et fjes som... Uansett hvor jeg dukker opp, så er det en eller annen som vet hvem jeg er. Og det er så utrolig surrealistisk følelse, og det er så deilig, fordi jeg, fy faen, har hardt jeg har jobbet. Og tenk at jeg har klart det her bare å være meg selv, og det er så jævlig det jeg har lyst til å vise dere, at uansett hvor rare dere er, uansett om du har tics og sier teite ting, eller om du har diabetes og må ta sprøyte, eller om du har, uansett da, om du gjør ting eller sier ting som ikke så mange andre gjør, kanskje så betyr ikke det at du er så... At du ikke fortjener bra ting, at du ikke fortjener venner. Altså, jo rarere jeg er, jo mer positiv feedback får jeg. Og det er liksom det jeg har lyst til å prøve å vise til dere, og det er det jeg viser under dyna, og når jeg liksom får den prisen her, så er det så jævlig deilig. Åh, og jeg skal på afterparty, men det klarer jeg ikke nå, ass. Åh, jo, men jeg vil, faen. Det er ikke bare sex lenger, det handler mer om... Selvfølelse, selvsikkerhet, selvbilde, og det er det jeg jobber for. Jeg har et skittig selvbilde av og til, jeg også. Det er det jeg jobber så hardt for, at jeg vil at dere skal få bedre nytte av, da. Se at jeg feiler, bruk meg som prøvekanin. Se om jeg har et skittig dritt, så får jeg til ting. Fordi jeg er meg selv. Jeg er 100% meg selv hele veien, og det er bra nok. Og hvis jeg som har gått igjen så mye dritt, bare er meg selv, og fremdeles gjør ting bra nok... Ta og se dere selv i speilet og se at dere er så bra alle sammen. Jeg synes det er sånn, faen. Nå blir jeg kjempedyp her, men sånn er jeg bare. Jeg vil bare takke dere så sinnssykt mye for den feedbacken jeg får på under dine. Det er så jævlig gøy. Den her skal jeg faen meg sette på toppen her, ass. Der skal den stå. Jeg må skifte til jumpsuit. Jeg kommer til å få et hjerteinfarkt hvis jeg drar ut på byen nå, men... Dette er siste innspurt. Og jeg skal egentlig på findings i morgen og på lørdag, men jeg vurderer å ta meg fri. Helt ærlig. Det er så gøy. Endelig. Endelig var det min tur. Så jævlig deilig. Åh, jeg klarer å slutte å grine. Jeg er så stolt av dere som jobber hver dag, selv om livet er skikkelig, skikkelig dritt akkurat nå. Jeg er dritstolt av dere. Lær deg selv å klappe deg selv på skuldra. Det å be med, det er kjempevanskelig å være stolt av seg selv. Men nå skal jeg øve. Si til meg selv at nå har du vært skikkelig flink. Jeg skal ta med kameraet på byen, så dere skal få være med. Arman er så jævlig ordentlig å drikke noen alkohol. Gud, han skal vinne forbilde. Look at my girl! Nå så er vi på Labo etter fest. Labo terrasse, jeg har aldri vært her før. Men nei. Eller spise, eller nash. Vi vet ikke enda. Vi finner ut av hvor vi drar. Jeg har ikke offentlig gjort. Og det passer veldig bra nå som det er mørkt. Dette er Alex, det er vår nye roomie. Hei, sånn. Nå ser vi ikke hvem du er engang. Nei, men jeg liker meg litt sånn. Alex er en 48 år gammel mann som studerer på BI enda. Han står aldri i fagene og er nødt til å ta det opp hvert år. Vlogg. Vlogg, vlogg, vlogg. Nei, det er tøyser. Hvilket kul er du? Jeg er 92. 92, så han er bare ett år eldre enn meg da, så det er jo nice. Da er han ikke så gammel. Jeg glemte å vlogge noe mer når jeg kom hjem i går. Altså for en dag. Herregud, så mye følelser. Ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Klokka er nå 11.15, og jeg våkna for en time siden. Det er en sånn ting med meg at... Når jeg har vært på byen og kom hjem, så ja, våkner jeg tidlig. Men jeg skal legge meg igjen, og når jeg våkner, så er det i morgen for dere. Fordi jeg glemte å avslutte, så jeg må gjøre det i dag. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis du tror at vi skal gi den sammen. Tusen takk igjen for alle nominasjoner. Tenk at jeg vant dere!
Og jeg har fått så mye gratulasjoner nå når jeg var ute på byen. Fra alle youtuberne, søteste youtuberne. Vi snakkes inn i morgen, dere. Ha en fin dag. Jeg lover jeg skal aldri gjøre det igjen.